og velkommen til POP! Nå er det på tide å finne fram en mobil, iPad, et eller annet du kan filme med. Og nå er det nemlig tid for... Ja, og POP Challenge, det betyr at det er tid for dere. Sist veka så fikk dere en utfordring av Emilie Lane. Hun utfordret dere til å gjøre Pillow Challenge. Vi kan starte med å se på hennes video. Det var Emilie Lane sin Pillow Challenge-video, og det som er så gøy, det er at veldig mange av dere har fulgt opp og laget deres variant av denne videoen. Jeg elsker at dere er kreative og lager masse moro. Jeg tok med deres videoer til Sara, TikTokeren, og nå skal dere få se hva som skjedde når vi så på deres videoer. Da, Sara, er du klar for å sjekke ut noen videoer, eller? Ja, selvfølgelig. Veldig bra. Vi skal starte med Janna Nilsen 09. Veldig kult med så mange uttrykk og effekter og alt. Ja, altså, jeg blir litt sånn imponert over timingen også. Det er ikke så lett å treffe på alle disse slagene. Nei, herregud. Det var veldig, veldig, veldig kult. Vi går videre. Nå skal vi se på Eileen. Ja! Yes, rekvisitter! Veldig, veldig gøy. Jeg blir så glad når folk bruker rekvisitter. Det er kjempegult. Det blir så fargerikt og gøyelt. Veldig, veldig bra. Vi går videre. Nå skal vi se på Ginny Weasley-fan. Så gøy med ulike antrekk. Jeg synes det er så gøy når folk bytter antrekk, for da får jeg veldig lyst til å se videoen en gang til, for jeg får ikke med meg alle tingene. Pause hver gang. Da skal vi videre til Ottilie. Så gøy. Utrolig imponerende. Det der må vi ha brukt veldig lang tid på. Ja, herregud. Og den flippen på slutten. Ja, fantastisk. Og det er veldig gøy å se at noen bare gjør noe helt annet. Altså, nå tok jo Pillow Challenge og laget noe, en sånn turensak som var bare kjempegøy. Gjorde det til sin egen, fullstendig. Nå skal vi se på edits made by Alva. Hun har jobbet! Herregud, alt blir så gøy når man tar de der ansiktsfilterne og bytter plass. Og... Jeg tror til og med hun var inne i et kjøleskap på et tidspunkt. Var hun? Ja, jeg tror det. Jeg vil si, denne må man faktisk se en gang til. Ja, det er sånn det! Det er veldig gøy! Edits made by Alva, veldig, veldig moro. Den siste videoen den kommer fra cringe.no. Wow! Åh, det er gøy! Så kult med så mange ansiktsuttrykker! Veldig, veldig gøy. Og det der effektene, har du sett det der før, eller? Jeg har sett sånn noen gjør sånn i videoer, så er det sånn... Og så er det sånn kult. Altså, cringy, fantastisk gøy bruk av både effekter og rare uttrykk. Mm. Ja, en stor shout-out til alle dere flinke, kreative TikTokere og videomakere. Og til alle dere som ikke kom med i denne runden, fortvil ikke. Nå kom en flunkende ny mulighet. Den er blitt tid for dagens POP-challenge. Emilie, hun vil selvsagt dukke opp her i POP med mange flere utfordringer fremover. Men dagens utfordring, den kommer fra en helt annen gjeng. Jeg har nemlig invitert noen av Norges dyktigste dansere her til POP sitt studio. For siden denne gjengen her vant Norske Talenter i 2008, så har de jobbet seg opp til å bli en av verdens mest anerkjente dansegrupper innen hiphop og urban dans. De har jobbet med mange fete artister som Marcus Martinus, Alan Walker, Madcon og flere. De har i det hele tatt gjort ganske mye fett. Se på dette. Musikk
Og da gjenstår det bare for meg å ønske velkommen selveste Quickstyle! Takk. Du, veldig hyggelig å ha dere her alle sammen. Takk skal du ha. Ja. Og dere skal faktisk få lov til å starte med å presentere dere selv. Ja, det skal vi gjøre. Skal vi starte der borte da? Bilal Malik. Sulma Malik. Nasir Sirikan. Vet du hva du heter? Nasir Sirikan. Så greit å bare switche litt sånn identitet innimellom. Ja, vi gjør det. Spesielt når du er tvillinger, så kan du gjøre det. Men det som er sant er at dere er selveste Quickstyle, og vi skal snakke om mye alt det mor dere har gjort de siste årene, blant annet. Ja. Jeg satt meg ned og skulle lese litt om dere i går, og da så jeg at dere har opptrådt på alt fra kinesisk TV til å danse foran J.Lo. Stemmer dette her, eller? Ja, alt stemmer. Fortell! Ja, hvor skal vi starte da? Kinesisk TV var der nyttårssending som blir sett av så å si hvor mange seere var det? Ja, 800 millioner mennesker. 800 millioner mennesker. Som, 800 millioner mennesker liksom? Som så på nyttårssendingen, og det skjer en gang i år. Det er nyttårssending, ikke sant? Du kan tenke deg alle familier, liksom, alle hus har slått på den kanalen. Liksom. Ja, fordi i løpet av den sendingen så kommer det mange store artister, skuespillere, komikere, og så hadde de invitert oss da. Men ikke som Quick, men som Straw Hats. Som Straw Hats, og der danser dere foran 800 millioner. Hvordan takler man det? Klarer man å se det for seg, eller? Nei, jeg tror ikke. Altså, når du er der, så er det bare en TV-sending med mange mennesker som sitter. Så du har ikke det tallet i hodet ditt, da. Passe gøy, vil jeg si. Men J.Lo også? Det må jo også ha vært litt sånn. Ja, vi var jo med på World of Dance. Det var en konkurranse som vi ble invitert til å være med på. Det var en ære å være med på det, for det var verdens beste dansere. Det var det første programmet vi var med på. Og det er sånn, go for it. Vi vant ikke det, men vi vant respekten. Men det er minst like viktig. Men altså, er det sånn at dette, har jeg forstått rett, at alt dette her startet med norske talenter? Det var der dere begynte, liksom? Egentlig så synes jeg det startet fra UKM, det er noe som heter Ungdomskulturmønstring i Norge. Det var det vi vant først, som var sånn der, wow! Så shout out to UKM! Og så ble det norske talenter, og så ble det kinesisk TV, og så J.Lo. Det er liksom... Nei, vet du hva? Det har skjedd veldig mye mer spennende ting imellom der, da. Ja, fortell litt. Ok, dra noen høydepunkter for meg, da. Ok. Ja, men det var det spennende ting som for eksempel vi opptrødde for kongen. Han satt liksom 5 meter... Ja, i Grieghallen. Ja, det var nytt for oss, ikke sant? 3 gutter fra Groruddalen bare... Palup. Satt i samme fly med han. Og så VG-lista. Ja, VG-lista. Og så har vi åpnet eget dansestudio. Det gjorde vi i 2010. Så som dansegruppe da, så skulle vi aldri tro å få de mulighetene vi har fått da. Ja. Så det liksom, har vært spennende. Ta dans på nye høyder her i Norge. Mm. Jeg sa også innledningsvis at dere har koreografert for mange kjente artister. Mm-hmm. Deriblandt Marcus Martinus, som jeg vet at veldig mange av de som ser på digge. Kanskje dere forteller litt om hva har dere gjort for Marcus Martinus? Jeg ble kontaktet av deres manager den tiden. Dette var i perioden hvor Marcus og Martinus holdt på å slå seg opp. Ja, det var rett før. Da var de sånn supersmå kids. Da var de veldig små, så husker jeg møtte dem, så kom dem. Så koreograferte jeg 3. Vi har jo medlemmer fra danseskolen vår som stilte opp som danserne til Marcus Martinus. Og så hadde jeg coachet gutta, lagde koreografier på sangene. Så har bare forholdet vårt bygd seg derfra. Og så har jeg bare sett gutta vokse som bare det. Men litt dårlige tapere da. Jeg har tatt tunnel på begge, og det var sånn... Men det var litt krise. Dårlige tapere, det er gøy. Veldig dårlige tapere, så de liker ikke å tape. Om du konkurrerer med dem, og du vinner over dem... Så skal man spille spill med Marcus Martinus, så må man bare la dem vinne. Ja, du må la dem vinne. La dem vinne, ellers blir de grinte, eller sånn? Ja, grinete. Helt riktig. Nei, begynner å slå veggen og... Ok, Marcus Martinus, dette her bør dere jobbe litt med. Da har vi endelig kommet frem til den delen av denne videoen som jeg har gledet meg absolutt aller mest til, nemlig dagens pop-challenge. Og den skal disse gutta her hjelpe meg med. Eller, det vil si, er det egentlig dere som utfordres, eller er det Straw Hats? I dag er det Straw Hats som utfordrer deg. Hvem er Straw Hats? Nå må dere fortelle litt mer. Vi fikk 3 stråhatter av bestemoren min som gave. Etter det har vi implementert det i dansen og bare vært kreative med de hattene. Og det har blitt et eget brand. Altså folk har blitt fan av Straw Hats i seg selv. Så da har vi latt det leve sitt eget liv. Og Straw Hats har fått ganske så mange fans, ikke sant? Masse fans. Veldig mange fans. Er det, liksom, er det videoen her disse har gått på en måte ja, altså, vi har jo, sett av mange millioner? Altså, vi får sånn beskjed hele tiden. When are Straw Hats coming back? Fordi det er sånn vi gjør...
veldig... Få stunts, ikke sant? Og da, det går jo helt viralt, ikke sant? Flere, det reacher til flere millioner mennesker. Ja. Og så fortsetter vi med Quake, og så kommer folk og bare sånn... Ja, men hvor er Straw Hats? Ja. Så blir vi sånn, ok, hva skjer med Quake, liksom? Digger ikke oss. Men ja, Straw Hats har masse fans. Dette synes jeg er veldig, veldig gøy, for nå skal jeg få lov til å danse med selveste Straw Hats. Men denne dansen som dere har laget til oss, som blir den offisielle popdansen, den er såpass enkel at selv jeg og alle kan henge med, ikke sant? Alle kan henge med. Dere klarer det. Bestemoren min kan få det til. Ikke sant? Yes. Og nå vil vi at dere alle sammen henger dere på denne utfordringen, for vi trenger hjelp av dere til å få denne dansen til å gå rett og slett viralt, ikke sant? Ja. Vi skal nå øve litt sammen og få dansen på plass. Vi speeder bildet litt, og så skal dere få se resultatet til slutt. Gøy. Altså, fikk dere med dere alle trinnene, eller? Om dere ikke gjorde det, så fortvil ikke. Etterpå så kan dere sjekke ut instruksjonsvideoen med disse karene bak her etterpå. Lær dere alle trinnene, lag en TikTok-dans, legg den ut. Husk å hashtag med popdance, og så viser vi kanskje din video i pop neste veke. En litt viktig ting. Vi viser kun videoer fra åpne profiler, så har du en lukket profil, men allikevel har lyst til å være med i pop, send videoen din til denne adressen. Så kan vi kanskje sjekke ut din video også. Ok, da folkens er det på tide å si ha det, men husk å like og abonner på kanalen vår også, og sjekke ut instruksjonsvideoen etterpå. Ha det godt da!